Hallo, hallo, det er Anadexio, og velkommen tilbake til Kerbal Space Program. Nå er det sånn at det har blitt oppdatert. Nå er det 0.18.4, nye versjon, og det har faktisk blitt patchet over til Unity 4 nå. Hvis du ikke vet hva Unity er, ikke bry deg om det jeg nettopp sa. Men det betyr at det skal være litt mer stabilt nå, hele spillet. Jeg synes jeg allerede ser litt forskjell når det gjelder skyggene her. Det skal være et eller annet fikset bug-messig når det gjelder grafikken og sånn. Ok, det som skjedde når jeg installerte den nye versjonen her, var jo det at jeg klarte å slette savegame fra forrige gang, men det har absolutt ingenting å si, med tanke på at vi ikke hadde noen flights eller noe sånt i luft også, så derfor kan jeg bare starte på ny egentlig. Jeg har startet opp et nytt her da, men jeg har liksom ikke gjort noe, det står just started. Det var en som hadde sendt en melding til meg, det var vel på Facebook, tror jeg. Jeg husker ikke om det var Facebook, Twitter eller YouTube eller hva det var. Men det han sa, det var det at om jeg kunne lage en video hvor jeg viste hvordan du kommer deg rundt, baner rundt kurven, uten å bruke maneuver nodes. Grunnen for han spurte om det er på grunn av i demo-versjonen så er det ikke maneuver nodes. Så jeg synes det var en genial idé, så det skal jeg absolutt gjøre. Jeg skal vise hvordan du kan komme deg ut i verdensrommet, legge deg i bane rundt kurven og lande igjen, uten å bruke maneuver nodes i det hele tatt. Nå er det sånn at det er kommet en ny demo-versjon, hvor det er maneuver nodes, tror jeg. Jeg har ikke testet den selv, men jeg mener på at det er maneuver nodes i den nyeste demoen som er kommet. Men det er andre begrensninger i den nye demoen som jeg synes var litt tåplige. Det er det at du har bare muligheten til så mange deler på hver rakett, du kan ha kun så mange flights på en gang, og så videre, og så videre. Så jeg mener den gamle demoen er litt bedre da. Men uansett så vil jeg vise hvordan du legger deg i banen og sånn, uten å bruke maneuver nodes. Så får dere lært det jo, rett og slett. Ok, jeg må jo faktisk bygge en helt ny rakett, for nå forsvant jo den forrige. Jeg skal begynne med en helt vanlig liten pod, eller, ja, pod, det ble vel det, en kapsel. Vi må jo selvfølgelig ha fallskjermer. De skal ligge omtrent der, ikke den, det er den. Sånn, da har vi fallskjerm, og så må vi jo da ha et ledd unna, sånn at vi får dekoblet denne her. Ja, nå må jeg bare finne ut hvor det var. Her er den. Skal vi se, der har vi en dekobler, sånn. Ok. Og da skal vi lage orbiteren, eller den raketten som tar oss i bane. Oi, den var stor den. Det ble det feil tank. Vi prøver den. Det skal vel holde til det vi skal gjøre her nå. Og der skal vi rett og slett bruke... Jeg vet ikke om vi skal bruke den, eller om vi skal bruke den. Vi kan jo... hvor stor er... Det går jo egentlig an å bruke den, da. Jeg tror faktisk vi bare skal bruke den, jeg. Sånn. Og så må vi ha en dekobler til. Jeg går alltid inn på control her når jeg skal dekobler, men det er ikke der de ligger. Jeg gjør det hver eneste gang jeg spiller her. Sånn, da har vi en dekobler der. Så skal vi flytte hele sulamitten litt oppover. Sånn. Ok, så må vi bygge den delen som skal ta oss ut i verdensrommet. Da lurer jeg på om vi skal kjøre to sånne. Cirka sånn. Og så i bånd der da, så skal vi ha den raketten. Eller med toren. Der er to stykker her. Altså, den har 215, mens den har 200. Så liksom, da ville du jo kanskje gått for denne her, med tanke på at det er mer kraft i den, eller mer lift. Men tingen er at på den så kan du se det er noe som heter Thrust Vectoring Enabled. Det vil si at den motoren der, den har muligheten til å vri... Skal vi se, jeg kan sette den på, så det er litt lettere å forklare. Sånn. Den delen der nede, den kan vri seg på en måte, så det betyr at raketten holder seg lettere i bane, eller på rett kurs, med tanke på at motoren kan svinge litt, for å si det sånn. Mens den delen her, den er lagt for kun ren kraft, så det blir vanskelig å styre raketten, for å si det sånn. Så jeg skal gå på den,
Gå for den på midten, på midtraketten, for å si det sånn, sånn at jeg har litt vector thrusting, at vi klarer å kontrollere raketten så godt som vi bare kan. Og så skal vi ha decouplers på utsiden. Jeg tror jeg skal kjøre tre av dem. De vil jeg sette helt oppå her, tror jeg. Eller skal jeg sette de ned på her? Hva ledd er det mest logiske å ha de på? Jeg tror jeg setter de der. Ok, sånn. Så trenger vi bensintanker igjen. Vi skal ha en tank på hver av de her. Har de bare truffet? Ok. Treffer jeg cirka midt på nå? Jep, det var fulltreffer det. Ok, da har vi det, og så skal vi også ha oppå der igjen. Ok, det er tydelig at det er noe som er litt annerledes med byggingen nå i den nyeste versjonen. Men. Så må vi ha noe aerodynamikk. Vi må jo, vi må jo ha nose cones, sånn. Og under på de tre rakettene så skal jeg da kjøre den som er ren kraft. Sånn, så da skal vi kjøre fire motorer i starten, rett og slett. Ok, da må vi til med fuel line, for jeg vil at midtmotoren skal hente bensin ifra de tankene der. Sånn at jeg slipper å bruke bensin i midten, så drar den det heller ifra siderakettene. Og når jeg kobler av siderakettene, da begynner den å drikke den bensin som er inne i her. Ok, og så trenger vi jo selvfølgelig struts, eller strut-connector. Det skal vi ha der, og vi skal ha det der til der, sånn. Så gjør vi det samme omtrent der. Og det samme omtrent der, og så skal vi bare ha på toppen her, og de skal jeg kjøre helt opp til den delen. Og der, og der, se det! Dette her er en flott rakett, dette her. Skal vi se, da må vi tenke litt, skal vi ta vinger? Jeg tror ikke jeg vil ha vinger på den, rett og slett. Vi skal rett og slett bare sette på sånne stability-greier. Sånn. At ikke raketten går rett i bakken i det vi tar av. Ok, jeg bygde den litt høyt opp, men det har ingenting å si. Da sparer vi et par meter på veien opp. Vi var vel kommet til Adexio 2, hvis jeg husker rett. Så derfor skal jeg også kalle denne Adexio 2. Sånn. Da har vi vel alt. Skal vi se, da er det de tre motorene pluss den som skal fyre i starten. Så jeg flytter den ned. Vi skal også koble av støttene i starten, så de må jeg også flytte ned der. Sånn. Så kobler vi av den, ja, og da fyrer den motoren i gang. Mm-hmm. Og så er det da det leddet der, og da skal den motoren fyre i gang, og så er det det, og fallskjermen. Ok, da har vi det. Da skal vi prøve, folkens. Det er en ting jeg er veldig spent på nå. Det er etter den nye versjonen nå, når jeg trykker launch nå, om jeg kommer fortere til launchpaden. For det irriterer meg litt at det tar litt tid. Skal vi se. Det ser ut som det er tregt ennå. Jeg håper det er noe som kommer til å bli fikset med fullversjonen. Ikke det at det er noe stort problem, men det er jo litt plagsomt. Litt plagsomt å sitte og vente hele tiden. Eller hver gang, jeg var rett og sagt. Ok, da var han på plass. Wow, han var høyt opp i luften, den raketten. Ok. Det er Jebediah Kerman denne gangen også. Hallo, Jebediah. Det er han som gjør alt, gjør alle testoppdraget også. Jeg har valgt å kalle dette her oppdraget for No Nodes. Rett og slett, No Nodes. Jeg skal ikke bruke Nodes i det hele tatt på det prosjektet her. Ok. Det vi skal gjøre da er å gi båndpinne her på throttle, sånn. Vi skal bare sjekke at alt er sånn som det skal være. Yes, jeg aktiverer SAS. Skal vi se, er det jeg som, der ja. Nå har ikke jeg SAS-computer, men jeg mener på det hjelper litt hvis jeg har litt SAS-aktivert. Ok. Godspeed, Jebediah, vis oss hvordan vi skal gjøre dette her nå. 5, 4, 3, 2, 1, og liftoff! Ok, vi har en god start. 200 meter over havet. Vi har 300 meter over havet.
Gikk litt grann trekt. 80 meter i sekunde og 90 meter i sekunde, og det går tregere. Dette her ikke bra. Dette her langt ifra bra. 100 meter i sekunde, 1500 meter over havet, bensinen går, 120 meter i sekunde. Det ser ut som ting... det kommet luftmotstand i spillet nå? Det som er kluet? Det kommet luftmotstand? Ok. 3500, 150 meter i sekunde, 160 meter i sekunde. Vi brenner masse bensiner, 170 meter i sekunde, 5000 meter over havet, og raketten min begynner å gå litt ut av kurs. Jeg må prøve å rette den opp, 200 meter i sekunde, jeg begynner å gasse litt ned. Det ikke noe vits å sløse med bensin. 200 meter i sekunde, hold i massevis. Litt smått ut av kurs, men dette går bra, Jebediah, han flirer, så han storkoser seg. 10.000 meter over havet. Jeg begynner å legge meg over på en roll. Jeg skal altså på 90 grader og 45 grader, som er cirka der. Og så gir vi bondpinn igjen. 300 meter i sekunde. 350 meter i sekunde. 15.000 meter over havet. Og vi har veldig lite bensin, men jeg tror dette her skal gå. Det blir i knappeste laget, men jeg tror det skal gå. Nå er vi snart tom for bensin på yttertankene, så derfor fyrer vi deg av der. Sånn, vi er på vei. Det hørte jeg en bitteliten eksplosjon. Jeg vet ikke hva det var. Det kan ha vært noe på de delene som datt av der. Det var ikke stor eksplosjon, men du hørte en sånn bittelite smell. Og der var det igjen. Det kan være en lydgrafikkfeil ting-tang i nyeste versjonen, det vet jeg ikke, men jeg likte ikke helt den lyden. Og det var den igjen. Ok, jeg må gå inn her. Jeg har glemt å ta frem den. Vi er på vei opp, men jeg vet ikke om vi har nok bensin til dette prosjektet her. 30.000 meter over havet. Vi må altså opp til ca. 80.000 meter over havet, eller 80 kilometer over havet, for å... offisielt var ute i verdensrommet, rett og slett. Jeg skal legge meg enda mer ut på horisonten. Trent der. Da stiger banen. Altså, til flatere du ligger på horisonten her, til fortere vil banen utvide seg, men du bør ikke ligge for flatt, for da stiger du ikke fort nok på meter over havet, for å si det sånn. Men dette her ser for så vidt greit ut. Vi har begynt å få en ganske lange bane allerede. 1500 meter i sekunde coming up. Jebediah, han flyrer, han storkoser seg i raketter. Jeg skal faktisk våge, vi har såpass mye fart, at jeg skal våge å ta den litt mer oppover. Raketten litt opp ifra horisonten, sånn at vi kommer litt opp i høyden. Jeg vil altså ha den AP-en opp på ca. 100.000 meter over havet. Da er vi 100 kilometer over havet på det tregeste punktet i banen. 1800 meter i sekunde. SAS-systemet fungerer ikke det hele tatt, så det kan jeg bare deaktivere. Snart tom for bensin. 60.000 meter over havet. Vi er øyeblikk ut i vannsrommet. Og nå nærmer oss bane. Jeg skal faktisk kutte motorene her. Jeg må tenke litt her. Ok. Jeg har ikke lyst til å ha den delen der svevende i bane med meg rundt kurben. Så det jeg skal gjøre er å koble den ifra. Ok, da er vi ute i verdensrommet. 70.000 meter er ute i verdensrommet. Jeg tror jeg sa 80.000. Sorry, jeg sa feil der. Ok, Jebediah, da skal vi begynne å ordne til banen her. Det som er tingen nå når vi skal ut i bane her, det er at det tregeste punktet er jo der. Det vil si at etter vi har passert det punktet, så vil vi begynne å dette nedover for mer og mer fart. Så, hvis vi da gir gass, så vil jo det si at det tregeste punktet vil bli flyttet enda lengre vekk. Så hvis vi sikter oss med banen, som er det punktet der, sikter cirka inn her. Jeg har ikke SAS-system, jeg skulle kanskje hatt det. Og så gir vi gass. Hvorfor gir han ikke gass? Jo, jeg må fyre i gang motoren. Sånn. Hold fast, Jebediah. Skal vi se. Da kan du se at AP-en den går lenger og lenger vekk ifra meg. Det er rett og slett på grunn av at jeg flytter. Jeg gir jo gass, så da er det jo logisk at det tregeste punktet blir flyttet. Da er vi øyeblikk i banen. Dette her gikk veldig, veldig greit. Nå popper det snart frem PE her. Jeg må bare prøve å holde han på det punktet der.
dette her ser jo veldig, veldig greit ut til nå. Straks vi har PE på skjermen her nå, så skal jeg kutte all maskinkraft. Der har vi PE. Da kutter jeg. Ok. Så, det som tingen nå, det at vi må rette litt opp på denne banen. Nå faktisk PE kun 5000 meter over havet. Det vil jo si 5 kilometer, noe som betyr at hver gang jeg kommer her til, så vil jeg treffe atmosfæren og musse fart, så til slutt så vil jeg treffe kurven. Så det vi skal gjøre, vi vil til AP, og når vi kommer til AP, så skal vi gi gass for å avrunde denne banen her. Grunnen for å gjøre det på AP, det rett og slett på grunn av at da sparer du bensin. Så hvis vi tar oss og speeder opp tida her nå, til vi kommer cirka til AP, så skal vi begynne å rette oss imot det punktet der. Nå kan vi se at den delen går i bane og vil treffe kurven. Der har den landet. Ok, da vi cirka på AP. Nå bruker jeg ikke nodes i det hele tatt, så det symbolet der med den kryssen inni, det altså bakover den veien på banen, mens den den veien på banen, og det det vi skal. Vi skal gi mer gass for å få det raskeste punktet lengre, enda lengre vekk. Så, det forsiktig cirka mot det punktet der, og så gir vi gass. Da vil den utvide seg på denne siden av banen, og jeg vil spare mest mulig bensin med å gjøre det på AP, rett og slett. For nå forteller jeg banen at AP det tregeste punktet. Ja, men det skal være mer fart på det tregeste punktet. Da kan du se at banen utviser, blir rundere og rundere, rett og slett. Nå begynner AP å flytte seg. Det på grunn av de i ferd med å flippe over. Straks de flipper som de gjør cirka der, så skal de i teorien være omtrent like langt ute. 366 000 meter over havet og 395 000 meter over havet. Så der har vi logget oss i en bane uten noen form for maneuver nodes. Det veldig enkelt, folkens. Jeg nevnte nok dette i forrige episode, en av de forrige episoderne, tror jeg. Men grunnen for jeg la meg på 90 grader på rollen i det jeg tok av, det var rett og slett på grunn av da legger jeg banen flatt med munn. Ok, hva hvis jeg nå vil til munn, og jeg ikke vil bruke maneuver nodes? Dessverre, der kan ikke jeg si eksakt hva du skal gjøre, for jeg veldig usikker selv, men jeg har en teori om at hvis du plasserer deg her med skipet ditt, og gir bondgass mot det punktet, på det punktet her, så vil banen utvide seg og treffe cirka der. Munn går den veien, og jeg mener hvis du har, skal vi se, vi skal faktisk vri bittelitt til, sånn. Jeg mener på det at når det en vinkel her på 45 grader, så skal du kunne komme i bane med munn hvis du ligger på den siden og fyrer av sånn at banen kommer seg der til. Det skal jeg ikke gjøre i denne episoden her. Når vi skal til munn, som blir neste episode, så skal vi rett og slett bruke nodes og forskjellig sånn, og da skal jeg vise hvordan vi skal komme oss til munn, og vi skal lande på munn. Vi må finne ut om det noe mystisk på munn, rett og slett. Ok. Hva hvis vi nå vil lande da? Hva gjør vi da? Jo, veldig enkelt. Da det omvendt. Da skal vi til PE, som selvfølgelig det raskeste punktet. Og hvis vi da bremser opp farten vår på det raskeste punktet, så vil jo selvfølgelig den delen da begynne dette nedover. For det tregeste punktet vil bli enda tregere. Jeg håper dette her gir mening. Det veldig vanskelig å forklare. Men det vi skal gjøre, vi skal finne det motsatte punktet, som der. Og der gikk vi litt for langt. Den vrir seg litt kjapt, denne raketen. Jeg merker en ting med den nye versjonen her nå, at ting litt kjappere. Jeg har mye mer frames i sekundet. Dessverre i opptaket så ser dere bare 30 frames i sekundet, men jeg sitter med 160 frames i sekundet her nå, og det fungerer veldig, veldig bra. Ok, da har vi raketen imot banen. Det vil si at jeg skal prøve å forklare det her. Nå ferer vi den veien som jeg ser. Det betyr at jeg har motoren imot banen vår. Ja, og det bakover på banen, for å si det sånn. Det er egentlig ikke noen enkel måte å forklare det på. Ok, så da plasserer vi cirka på det punktet, og så speeder vi opp tid og litt, til vi kommer til PE, sånn cirka. Jeg brenner alltid på PE og AP når jeg ikke bruker nodes. Det rett og slett for å spare bensin.
Oi, der gikk vi litt for langt, men det gjør absolutt ingenting I det tilfellet her, for vi skal ikke ha noe perfekt bane, vi skal kun lande. Ok, da jeg cirka I det punktet, og jeg begynner å gi gass, og da kan du allerede nå se at han begynner å gå nedover. Nå skifter han over, men det har absolutt ingenting å si, det bare det at han, han har mer eller mindre bekreftet for meg nå, at nå dette her det tregeste punktet. Og hvis du ser på meter I sekunden, så blir det tregere og tregere og tregere det punktet her, noe som betyr at det raskeste punktet også blir mindre og mindre, og derfor vil til slutt treffe kurven. Det så enkelt dette her, folkens. Så benytt deg av de symbolene der, og tenk litt på AP og PE. Prøv å tenke litt logisk. Jeg kan for så vidt kutte motorene mine her. Jeg skal bare se hvor jeg vil lande. Jeg har funnet ut at kurven vrir seg den veien. Mener jeg. Vi kan jo speede opp tiden litt, så ser vi jo... Ja, han spinner den veien. Jeg tror jeg satt den veien, men det den veien. Og jeg vil lande cirka I havet der, så jeg skal faktisk bare gi meg gass her. Jeg har masse bensin å gå på, så dette går bra. Jeg skal ikke gi meg gass, eller jeg skal gi gass, men jeg skal bremse. Sånn at den banen her treffer cirka I havet. Det alltid tryggest å lande I havet. Treffer du bakken for hardt, så går det gale. Skal vi se. Da kan vi vel egentlig kutte motorene... Hva tid vi vil nå, egentlig. Jeg tror bare vi skal kutte de omtrent der. Så det som tingen når du driver med, uten maneuver notes og sånn, bare tenk litt logisk når det gjelder banen. AP det tregeste punktet, PE det kjappeste punktet. Du går tregere og tregere og tregere, og fortere og fortere og fortere, tregere og tregere og tregere, fortere og fortere og fortere. Det veldig logisk og enkelt. Det bare veldig viktig å huske på AP og PE det beste punktet å brenne på, av den grunnen at du sparer bensin. En annen ting som litt sånn kjipt uten maneuver nodes jo det at du ser jo ikke tid og hvor lenge du skal burne for å få til banen sånn. Så derfor du veldig avhengig av å bruke dette kartet imens du holder på fyke hele tiden sånn at du vet du på korrekt bane. Ok, da skal vi rett og slett sveve nedover. Det blitt litt grann bedre grafikk, vil jeg si. Det litt grann mer detaljer, føler jeg, i ting og tang. Oi, da gikk vi litt fort ned I hjørnet her. Der vi I atmosfæren. Jeg kan for så vidt koble av den delen nå. Trenger ikke den lenger. Vi på vei nedover. 40 000 meter over havet. 30 000 meter over havet. Når vi på cirka 15 000, så vil jeg ta ut fallskjermene mine sånn. Sånn at vi får bremsa ned. 700 meter I sekunde, 500 meter I sekunde, 400 meter I sekunde, 300 meter I sekunde, cirka 20.500 meter over havet, 7000 meter over havet. Dette her går veldig, veldig, veldig fint. Jebediah han flirer, han har storkost seg på denne turen her. Skal vi se, 4000 meter over havet, 120 meter I sekunde. Dette går jo veldig, veldig fint. Så da skal vi bare vente. Altså, vi kan speede opp til vi begynner å nærme oss 500. Veldig viktig dette her, folkens. Der 500 øyeblikk, så da må jeg kutte all warp speed, sånn at det fallskjermen ikke blir rippet av. Og så kan vi gi gass igjen, eller time warp. Til vi cirka treffer overflaten. Så det en liten bøgg I horisonten nå, eller det landskapet kanskje? Nei, det ikke landskapet, det en liten bøgg I horisonten nå, det den nye oppdateringen. Spelet fortsatt alfa, folkens, så ting blir nok fikset etter hvert. 30 meter I over havet, sorry, 10 meter over havet, og 0. Ja, ja, så det Jebediah, da har vi hatt oss en tur til rundt kurben. Gratulerer. Så sånn fyker dere uten maneuver nodes, folkens. Det egentlig ikke mer å si om det. Jeg vil si det at jeg setter veldig pris på det at det var så god respons på Kerbal Space Program-serien. For jeg har veldig lyst til å spille mer av dette her. Jeg spiller nesten daglig til spillet her. Jeg veldig, veldig hektet på det. Så det var litt kult at dere likte denne serien her, for dette kommer jeg til å fortsette med. Det kommer ikke til å bli noen lange serier, men heller masse små serier som jeg hiver ut innimellom. Så tusen hjertelig takk for at dere følger med, folkens. Ikke glem å trykke like på videoen hvis du likte videoen, og ikke glem å abonner på kanalen. Jeg setter utrolig stor pris på det. Så ses vi I neste episode av Kerbal Space Program. Ta-ta.